La oss dele 3771 på 8. Vi setter det opp på en måte som er godt egnet for lange delingsstykker. Først må vi vurdere om 8 går opp i 3. Det gjør det ikke, så vi går videre. Går 8 opp i 37? Ja, 8 ganger 4 er 32. 8 ganger 5 er 40, så det er for masse. 8 går opp i 37 4 ganger. 4 ganger 8 er 32, og vi trekker fra 37 minus 32 er 5. For å skjønne hva som foregår her, her prøver vi faktisk å finne ut hvor mange ganger 8 går opp i 3700. Det går opp i 3700 400 ganger, siden 4 er på 100-plassen. 400 ganger 8 er 3200, og vi trekker 3200 fra 3700 og får 500. Fortsetter med dette lange delingsstykket, men det er altså dette som i virkeligheten skjer. Når vi sier at 8 går opp i 37 4 ganger, går 8 opp i 3700 400 ganger. Vi går videre. Nå står det 5 her, det står på 100-plassen, og er derfor 500. Men nå trekker vi ned neste tall. Vi trekker 20-åren ned og spør hvor mange ganger går 8 opp i 57. 57 betyr jo egentlig 570. Men 8 går opp i 57, la oss se, 8 ganger 5 er 40, 8 ganger 6 er 48, 8 ganger 7 er 54, så da blir 7 ganger. Nei, vi har vist gjort en feil. 8 ganger 7, det går opp 7 ganger, men jeg har ikke pugget gangetabellen godt nok. 7 ganger 8 er ikke 54, men 56. Det er 56, nå trekker vi fra igjen. 57 minus 56 er 1. Nå har vi enda et siffer, vi må trekke ned. Vi skal trekke ned det siste tallet, som er 1. Hvor mange ganger går 8 opp i 11? Da går 1 gang. 1 ganger 8 er 8. Vi har ikke flere tall å trekke ned. 11 minus 8 er 3. 8 går opp i 3771 hele 471 ganger, og resten blir på 3.